Nei, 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 nei. Hva du holder på med nå? Kom deg ned nå, Karoline. Tung, tung kasse. Kom igjen. Kom igjen. Er det ryggen? Nei, det er hofta. Nå blir det storm, Karoline. Ja, det er knallsikkert. Så det er bare å begynne å gjøre det klart. Og det her blir en svær storm, altså. Det er faen meg sikkert, altså. Det vi kunne gjort, da. Vi kunne hatt bingo. Ikke bingo. Vi kunne... Vær så god. Hva med quiz? Ikke quiz. Ok, nå vet jeg det. Hva er det alle hardt arbeidende lønnsmottakere vil ha etter et langt år? Ferie. Ja, men... Okay. Sommerferie? Nei. Ok, følg med nå. Følg med nå. Oh, jetlag? Ja. Filikk. Lønningspils. Nei. Julebord. Ja, yes. Ja, men det er jo det er dagsomsetningen vi må ha på gym. TV. Storskjerm. Ja, ja, ja. For da kan vi vise fotballkamper og håndballjentene. Du er genial, Kim. Det er bare å løpe og kjøpe. Det er toppoppgjør mellom Vålerenga og Tromsø i kveld. Det er sett, jeg kan se. Bare å løpe og kjøpe, ja. Du får hvilke penger da? Ja, men det skal du ikke tenke på. Jeg skal bare snakke litt med Roy. Hei, gutta! Dere ut! Det blir storm! Det har ikke du sagt noen. Jaha, hva tid meldte de om det? Jeg har hørt på værmeldingen for 10 minutter siden. Stormhofta, Roy. Sikker som banken. Kommer deg til hektene igjen? Ja. Men det var litt en runde, det der, altså. Jeg har ikke hatt influensa på årevis. Får virkelig håpe at du slipper unna. Spiser kjeks, ja. Husk hos meg så var det sånn ostepopp. Jeg kunne ikke få nok av det. Jeg var gravid med Robin. Bare... Du, jeg lurer på om du skulle gjøre opp regninga snart. Du vet at kreditt er et privilegium, ikke en rett. Ja, selvfølgelig. Jeg holder det med over helgen. Ja, ja. Hallo. Hei. Hei. Hei, ja. Er du dårlig? Nei, jeg er bare litt kald. Du, hvis ikke du er helt i form, så kan du godt gå hjem. Jeg går og tar baksida, for roper hvis det er noe. Hos oss, bror han. Den tar vi. Jeg visste det. Du vet, kjøper du når den er, så kaster du pengene rett ut av vinduet. Nei, den er størst. Det er ikke bare størrelsen som gjelder, Kim. Men det er jo kvaliteten. Hva yter den? Sånne ting. Tenker du noe hjelp? Ja, vi skal ha flatskjerm. Et lite blikk. Skal du kjøpe storskjermen av den der? Ja. Om jeg er 10 år, Kim, skal du investere 40 000 kroner til råd for en 10-åring? 16. Jeg er 16. Pappa sin butikk jobber hver sommer, all ferien, siden jeg var 6 år. Så begynte jeg på elektro i øst. Hva vil du si dette? Vil du ha kvalitet eller størrelse? Størrelse. Kvalitet. Litt av begge, da. Så blir det til krangling. Kom her, skal jeg vise dere. Ja. Dårlig med deg i dag. Si.
Han Brynja, det var jo glad for storm. Han har vel kjent det i hofta igjen. Ja, det skal han ha. Han tar sjelden feil der, han Brynja. Det begynner å bli stor nå. Det blir jo spennende å se hva det blir. Ja, jeg har fått med meg at folk synes det. Jeg synes ikke du det. Og Caroline har gjort det klart for meg at hun kommer til å klare det her helt fint alene. Jeg er venner og forholder meg til det hun sier. Caroline har aldri hatt vanskelig for å uttrykke hva hun mener. Men du da, Roland? Hva mener du? Er det interessant? Det er klart det er det. Mener du det, Vivian? Eller er det heller det at du vet at jeg skal gjøre det rette? Ta ansvar? Hold kjeft og hold ut, som folk sier. Jeg er ikke skudd sammen sånn, Vivian. Hvis det gjør meg til et dårlig menneske, så får jeg heller leve med det. Jeg tror ikke du kunne være et dårlig menneske om du så gikk inn for det. Nei. Nok skitprat. Kommer du til middag? Og setter med en iskald pils, og så guttene knuser Vålerenga. Særlig guttene har ikke knust noen siden 80-tallet. 80-tallet, 1996, Bodø-Glimt 2-1 ble cupmestret. Da vel søkker jeg mener det her blir artig. Det finnes ikke en eneste VIP-supporter på øyet her, bortsett fra deg. Du blir helt alene. Ja, da Robin, da. De hadde gjeldt ikke jeg. Ikke Marit og ikke Iris. Jeg var bedre også. Jeg vedder på at hvis du finner en eneste VIP-supporter på øyet her, som åpen står frem og innrømmer deg, ja, så skal jeg vaske restauranten etter serien i kveld. Hvorfor binder du fast en båt som allerede ligger på landet? Du kan jo tro det blir liggende når Sør-Vesten slipper løs. Sør-Vesten? Ja. Vet du hva vi pleide å gjøre da vi var små og det var storm? Nei. Pleide å springe ned på bergene på sørsiden og erte båra. Erte båra? Ja, ja. Bølga. Du vet at når det er storm, så er det egentlig havet som er rasende. Og er det en ting som gjør det enda mer rasende, så er det å erte båra. Når den første båra har lagt seg, og før det neste kommer, så skal du springe så langt ned du bare kan ned mot vannet, og så roper du ut mot henne. Kom og ta meg hvis du tør! Og så må du springe alt du kan tilbake. For det kan jeg love deg. At er du for treg da? Da er det slutt. Alt forbi. Det her er mye mer spennende enn alle TV-spill og filmer du har sett i hele ditt liv. $15,000. Det er jo mer enn hele pensjonatet her har vært. Altså, man må bruke penger for å tjene penger. Hvor er det du skal hen, da? Jeg skal ut og se på stormen. Stormen? Ja, Sør-Vesten kommer nå. Har du snakket med Brynja? Kom igjen, du må bli med, da. Det blir gøy. Nei. Du, Iris, kan ikke du være med han, og du vet hvor stas det er for han at du er med på hans greier av og til. Det kommer til å koste deg. Sett det på regninga. Hæ? Hva skal du ha på tavla i kveld, da? Jeg tenkte jeg skulle ha noe fingermat, noe lakseruller og salsaboller og sånne ting. Hva er det for noe? Pølse, Marit. Og øl. Går det bra med deg? Barn og bursdag. Ja, det kan du kanskje kalle det det. Oi! Oi. Herregud! Hun bare falt. Nå skal du hjem, Karin. Kom igjen. Er du snill og henter jakken din? Ja. Går det bra med deg? Ja. Se, nå tar du bare de varene du skal ha, så skriver du opp på en lapp. Ja. Jeg vet jo hvor du bor. Ja. Ok, takk. Ha det. Nå? Ta to parasett og sjekk feberen. Men du sa at du var gravid. Det hørte du jo. Jeg synes vi skal få en Roy til å skysse deg over. Det er influensa. Nei, vi må få det her undersøkt nå før vi skal... Det er influensa, pappa. Hun Vivian og Lilian har nettopp hatt det. Du, nå går jeg og legger meg under dyna, så jeg er sikkert opp og går igjen i morgen. Mm?
møte dere langt der borte. Kjører tur nå? Ja, på et visk. Ja. Jeg tenkte jeg lyst til å invitere deg på middag i kveld. Hva? Og meg og Kim? Nei, bare deg. Eller er det onkelin fast ved hofta, eller? Nei, men jeg har ting jeg må gjøre. Jeg må... Ja. Jeg kommer. Fint. Jeg gleder meg. Hva gleder du seg til? Kampen i kveld. Ja, supert. Jeg kommer til å gå stygg inn i vågen. Ja, Roy kommer til å slite senere. Du, Caroline er blitt dårlig. Jaha. Ja, vi hadde kontakt med legen, men vi får vel bare se det an. Selv sier hun det er influensa, men man blir jo litt engstelig når man tenker på omstendighetene. Kanskje du skulle ta deg en tur innom? Jeg tror ikke det. Det er vel for mye for langt. Hva har du tenkt å si til han når han er 5 eller 10 år? Da springer vi mellom husene. Skal du bare sette opp i naustret og late som han ikke eksisterer, hæ? Den tiden sorg. Du er feig, Roland. Du snakker om å være feig, Brynjar. Det er ikke feig det du gjorde. Gå opp alle drømmene du hadde da du var ung. Og det er ikke du som reiste til sjøs. Se verden. Og så når Liv ble på tjukken, så går du opp alt det der. Nå er du jævlig forsiktig. Det er derfor du som provoserer til. Fordi jeg ikke lar presse sånn som deg. Brynja! Kom. Se på deg her. Er det ikke fint? Jo. Ja. Hei. Velkommen, velkommen. Stig på. Kom inn. Vålerenga. Kom igjen. Slå dere ned, eller ja. Kom igjen, da. Er onkelen nå på å slå en Brynja rett ned? Det var han som gikk etter meg. Ja, da kan kanskje du gå opp og gjøre deg klar. Okay. Takk for mat. Du, jeg har tenkt litt på det du sa før i dag. Så du tenkte at hvis du visste meg min gamle babydress, ville alt være greit? Nei, ikke akkurat. Men når du ser den her... Rex. Husker du? Dere var uatskillelige. Jeg syns uansett at du og Caroline må snakke sammen. Sånn som det er nå, er det for dumt. Uverdig. Uverdig? Ja, faktisk. Jeg vil bare at du ikke skal gjøre samme feil. Sånn som pappa. Vil du ikke være med? Jeg kjenner at guttene vinner i kveld. Jeg kjenner det på gikk, da. Ja, hun er veldig slapp. Ja, hun er kanskje litt hoven. Tror du det? Herregud. Legeskyssbåten. Ja, nei, vi skal gjøre det klar. Hva de sier? Jeg tror det kan være svangerskapsforgiftning. Svangerskapsforgiftning? Det kommer til å gå bra. Jeg liker ikke det jeg vet. Det begynner snart! Kom igjen! Heia team! Matteo.
så legger jeg tre på hjelpen litt, eller? Bedre til. Vise beredri! Hei, Kim. Hei, Marit. Hei. Vi kan ta de fire der. Du, hallo. Hva det du driver med? Skal du ha alle de der? Ja, jeg har leid en Kristel, for at jeg kan, sånn at vi kan hjelpe oss med å servere i kveld. Men du, vi har jo ikke råd til å betale noe for å hjelpe oss, vi, Kim. Det vet du jo. Bare servere. Ja, så husk ikke for tipsen, da. Jeg får vel her. Ja. Og det beste av alt er at du er hardcore VIF-supporter, sånn. Ser du sånn her som skylder meg nå? Føler du tap allerede, eller? Hva skjer til båten? For tøyningen. Nå? Flere som vil ha pulse? Bare kom og ta den! Hva er det vi holder på med? Det er ikke båret. Det gjelder å passe seg, sånn at den ikke tar deg. Hør, det er gøy! Din tur! Fortsatt 0-0. Du får nå bare slappe av så lenge. Vær så god. Takk. Kjempefint! Kom igjen! Så fotball er stadfestet virkelig alle stereotype oppfatninger med en. Kun én tanke i hodet, løp etter en ball for så å score. Kom, sett oss. Ja, så flott at, at du liker vegetarisk, da, Røy. Ja, det er så godt. Jeg elsker det. Altså, jeg spiser jo kjøtt en gang imellom, men da foretrekker jeg vilt. Du har rett. Det er tross alt bare fotball. Og jeg har jo programmert TV-en så at jeg kan se kampen når jeg kommer hjem igjen. Ja, skål. For veier som krysses igjen. I kveld kommer det til å bli en fest å telle opp den kassa. Ser ut som du triver seg. Skulle ikke tro vi hadde gjort noe annet, altså. Nei, hun har kanskje ikke det, Evin. Ok, en pølse, to halvlitre og en cola. Her. Du, du må følge med, da! Herregud. Jeg ikke tenk på det. Jeg tar det. Bare server, du. Hva faen var det for noe? Det var jo du som mistet den. Det var jo ikke det, da. Jeg følger jo ikke med. Nei, så etter det så... Jeg fant vel egentlig ut at jeg trengte å komme tilbake til røtteren. Puste. Puste i den lufta som jeg puste i som unge. Ligge i det rommet som jeg alltid følte meg så trygg. Enn du da, Røy? Hvorfor bor du her fortsatt? Jeg må sjekke fortøyningen på båten. Ja.
Ylving. Ok, er dere på vei nå? Hva med helikopter da? Ikke forsvarlig. Hva faen er det forsvarlig at datteren ligger her og dør? Jeg kan jo tro vi betaler skatt for det. Vi kan ikke vente lenger. Vi trenger hjelp nå. Greit. Vi kan fikse det her selv. Jeg går og henter han, Roy. Han kan fikse det her. Du må liksom rope på den. På hva da? Følg deg en gang til. En, to. Han dro med for å fortøye båten, men det er ganske lenge siden, altså. Hva er det som foregår? Det er Caroline. Hun blir dårlig. Helikopteret kan ikke ta av denne helvete stormen. Redningsskøyta er på et annet oppdrag. Legeskysbåten kan heller ikke gå ut, så... Jeg må få tak i en Roy nå. Jeg må få Caroline på sykehus for det. Jeg skal gå og se etter ham. Det er ingen plass her. Og er dårlig her. Helvetes tullpeisen. Hvor er det blitt av han? Da må vi få til en Roland. En Roland? Han er den eneste som kan få av over. Han blir over med et lik. Eller Caroline sitt. Jeg er oppe på rommet. Er du Roland? Pinjar. Du har holdt for Daniel. Gjør dere klar båten min. Halde. Hei, du. Hva du gjør her? Jeg skal ta deg til sykehuset. De sier at du ikke er helt frisk. Tror ikke at du er en sånn hypokondertype? Thank you.
du heller ikke! Det min avgjørelse! Og det min datter! Det, men jeg har ikke mest av deg! Og hvor dine får drakt din? Vi skal bli med! For du finner deg rest! Det ringer til du gjør da! Hallo, Roland. Kan du høre meg? Roland, kanal 16. Hallo? Hva er det du driver med nå, Grunger? Prøv å få fatt av Roland. Ja, men du, jeg synes ikke du skal forstyrre han med Roland. Hallo, Roland. Han har jo nok å tenke på. Han har jo lovd at han skal gi beskjed når han er fremme. Så snart han er trygg. Jeg er bekymret for Roy. Er det rart han ikke er tilbake? Ja, Roy, han lander alltid med begge beina. Herregud, Iris og Robin, har ikke de vært veldig lenge ute nå? Men så lenge de på land, så er det jo ikke noe farlig. Nei. Det går bra, Marit. Det går bra. Iris! Drittsekk! Unnskyld, Robin. Det var utrolig tett av meg. Unnskyld. Du. Går det bra? Hvor jeg han? Husker du ikke? Jeg skal ta deg til sykehuset, Karoline. Du vet, jeg gjør hva som helst for å få oppmerksomheten din, Roland. Du, jeg tror jeg går og ser etter Iris og Robin. Det har vært fint å være her i lag med dere i kveld. Vi startet med trua på at Tromsø skulle ta seieren hjem. Men nå er det noe annet vi sitter og håper på. At to som vi er glad i, og en tredje, som vi ikke har fått møtt enda, men som... Hun skal vokse opp her på øya. Skal komme seg trygt i havn. Vi som bor her har gjort det i manns aldre. Ventet på de som drog ut på havet. I storm. I stilla. Men alltid med dette håpet om at de skal komme rundt molen her og ha kaja på Ylvingen trygt i sikte. Thank you.
vet du skylder meg en. Hvor gammel var du da? 15, kanskje? Jeg var 8. Jeg må ha vært sterk for en 8-åring. Du skulle alltid tøffe deg sånn. Seile på isflakene. Du sa at jeg aldri måtte si det til noen. Det har jeg aldri gjort. Ikke jeg heller, Karoline. Hei. Åh, der er dere endelig. Hei. Hva er det dere har gjort for noe? Nei, jeg har ikke gjort noe spesielt. Jeg har vært og båret. Du, Robin, vi går og tar av regntøyet. Kom her. Jeg skal fortelle deg. Du sjekker hvert kvarter. Det kommer til å gå bra med henne. En ungen? Vi holder dem under observasjon. Karoline må være her ut svangerskapet. Og hvis eggeviteverdiene stiger, blir vi nødt til å sette i gang fødselen. Du fikk henne hit akkurat i tide. Du må gjerne sitte litt hos henne. Jeg lovte faren at jeg skulle ringe straks hun var trygt fremme. Så. Thank you.
Himmelblod, det er Marit. Ja. Ja. Å, herregud. Ja. Ja, men det er jo fantastisk. Ja. Fint. Ja. Ha det. Det var en rolig. De har det bare fint, alle sammen. Alle tre. Hei. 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 Hvor faen ble det av deg i går, da? Du stakk jo bare av, du. Stakk av? Ja. Jeg har jo reddet en hel gjeng fra Hafsnø. Den der faen er for drøy, Roy, til og med til å være der. Det er sant. Det var en amerikansk familie som var på sånn jordomseiling. Og så, ja. Og så var de ikke klare over hvordan stormene her. De bare kjenner sånn, uten sekk, ikke sant? Så kom de i Hafsnø da, og akkurat da, så var jeg nede ved båten for å sjekke fortøyningen. Så ser jeg denne raketten som går til værs, vet du, for det er rett opp, og det er sånn rødt lys. Så bare kastet fortøyningen, for rett til havs. Berget da. Altså, den der syltun, det er den dårligste unnskyldningen jeg noensinne har hørt, altså. Sorry, ass. Amerika. Jeg kommer igjen. Ja, bra, ja. Det er sant! Kom inn. Caroline. Hei. Hei. Så godt å se deg igjen. Legen sier at det kommer til å gå bra. Du, nå må du slutte. Kanskje du skulle hatt en legetime, du også? Har dere sett han Roland? Han driver og sjekker båten. Det gikk så hardt utover den, vet du. Du, har du fått sove? Ja. Nå er det bare å vente på han her. At han skal komme. Han har nå allerede lært seg å sette sjøbein. Stopp, Roy! Det var jo en suksess det her, da. Vi må bare gjenta sånn fotballkveld. Du vet hva? Det var en veldig, veldig god idé, Kim. Tusen takk. Ja, eller hva sier du, Roy? Vi taper aldri. Se, her er litt popcorn eller pianøtter. Du, nå må du sette deg ned, Røy. Hei! Har den begynt igjen nå? Den begynner akkurat. Takk. Himmelblå, det er Marit. Er det noen her som har hørt om noen som har reddet en amerikansk familie? Det er fra redningsselskapet. Roy Harry Hansen, hallo. Gratulerer. Hei!
Cloud of confusion, Phoenix on the rise.